igjen da har jeg gleden av å ønske deg velkommen til 10 minutter med Guds ord og inspirasjon av den hellige ånd, som jeg har kalt dette programmet. Og det er Sven Tommy du ser. Du har sikkert hatt på meg mange ganger. Jeg har jo hatt faktisk talt over 1000 programmer, som jeg vet, som jeg har gått på den måten med dette her. Og jeg takker Gud for den nåde det er å få lov å alltid komme og gi deg et ord ifra Herren. Men som når du ser meg, vet du, så vet du at jeg alltid legger det i Guds hender. Så jeg vil ikke unngå det nå. Så far, jeg bare priser deg for at jeg kan få på nytt bare legge dette i din hånd og be om nåde til å tale under din salvelse, drevet av den hellige ånd. I Jesu navn. Ja, da skal jeg ta deg med til Guds ord. Og dette er litt spesielt, dette ene verset som jeg nå skal lese. Det står i 2. Timoteus, og det er kapittel 3 og vers 16. Ja, det kan hende du kan det til og med utenat, men der står det jo egentlig om Guds ord, hva det er. For det står at det hele skriften, altså hele Bibelen, er innåndet av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. Ja, det står det. Derfor så er det en glede å kunne snakke om Guds ord på den måten, vet du. Det er helt underbart. Det er helt velsignet det å kunne få lov å si: elskede Jesus, hjelp oss når vi leser Guds ord. For da vi, som du nettopp hørte nå, hørte at dette her kom ifra Guds hjerte, det var han som hadde ånda det inn, og det sto her tydelig og klart for å veilede oss til det som var positivt. Og hvis du la merke til meningen da jeg leste, så var det bare positive ting. Det var ingenting som var vondt, men det var bare det gode. Ja, det var så bra, så jeg tror jeg skal få lov å lese det en gang til for deg. Og da, hør nå. Hele skriften er innåndet av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. Får vi med oss dette, og kan gå på veien på den måten, og ha denne nåde som impuls i livet vårt, så blir det til stor, stor, stor hjelp. Og jeg har jo hatt nåde fra Jesus. Jeg har vært frelst i 42 år. Jeg ble frelst da jeg var 20, eller faktisk talt nå snart 43 år. Så Gud er god, vet du. Jeg må jo bare si det. Mange sier at jeg skulle ønske det var sånn som det var i begynnelsen. Jeg kan faktisk talt ikke si det. Jeg har aldri hatt det så godt som jeg har det med Gud i dag. Jeg gleder meg over å kunne si det. Jeg har møter stort sett flere ganger i uka. Jeg får lov å reise og besøke mennesker som trenger sjelesorg. Jeg får samtale med mennesker på telefon som har det vanskelig. Jeg får be for dem, for det er noe av min tjeneste. Å be for dem. Og ut ifra nettopp grunnverset som jeg leste her nå, vet du, med at jeg har tatt Guds ord til meg, så kan jeg få være til rettledning, til veiledning og til hjelp. For det er kun gjennom det som Jesus Kristus og hans far har opplyst for oss, som vi får oppleve en sånn sterk velsignelse og befrielse fra det som er negativt og det vonde. Og så er jeg så glad for at det virker hele tiden. Det er ikke bare historie. Vi kan lese om underne og tegnene som skjer i Bibelen, og det var jo fantastisk å se hva Jesus var med om. Men så sa han jo det til oss, at de samme gjerningene skulle følge de som tror på han. Og du vet, jeg har berettet mange underbare ting, og jeg er så glad også for at jeg behøver ikke å nevne noen ting som jeg bare opplevde for flere år siden. Men jeg opplevde det i uka som gikk. Ja, jeg opplevde det når jeg samtalte med noen på telefon senest i dag, at de fikk møte Gud, at de fikk kjenne at en berøring kom, og de fikk en hvile og en trygghet innom seg. Vet du, Jesus, eller Gud, ja, Jesus brukte det om seg selv, vet du, mange steder så sier han, jeg er. Det er jo det største navnet som er på Gud.
som også er Jehova, som det står om første gangen, da han åpenbarte det for Moses. Men Jesus bruker det hele tiden, og det er spesielt i denne bibeloversettelsen som jeg leser for deg fra King James, som her er oversatt til norsk, da. Den forteller det så tydelig hver gang da Jesus åpenbarer seg for Pontius Pilatus, for eksempel, som jeg leste på morgenen i dag, så sa han, jeg er. Det sa han for ypperstepresten, og han sto for rådet også. Jeg leste faktisk alt en del av lidelsesberetningen om Jesus i dag. Men hva mener jeg med å si det sånn? Jo, jeg er virksom akkurat nå. For han er en levende Gud som lever nå og skal være i all evighet. Det er fantastisk. Og så har han innbydd deg og meg til også å få være med han i all evighet. Og det er en stor glede å ha fått ta imot han. Jeg tror det jeg som en avslutning på dette programmet skal ha en frelsesbønn til sammen med deg. Jeg vet jo, jeg har opplevd det så mange ganger når jeg har hatt programmer og det har gått på lufta, så ringer de meg. Og så sier de at jeg ba frelsesbønn sammen med deg. Og så kan jeg få snakke videre med de da, vet du. Og det som er det fantastiske, det er jo at jeg gjør jo ikke det på direkten, så når du ser meg på dataen din, eller om det går over en TV, så er det ikke da jeg direkte gjør det. Men på grunn av jeg er, og at når vi taler om Guds ord, så virker det der og da. Og derfor er det flere som har sett på programmene med meg, som har opplevd helbredelse et helt opp til et halvt år efter at jeg har talt ut, men de har tatt imot det i tro. For det jeg har talt ut har jeg fått ved den hellige ånd, og det har hennes funksjon. Men til deg som vil begynne på veien, bare gjenta disse ordene etter meg nå. Kjære Jesus, jeg vil ta imot deg. Jeg har hørt om dette nå som er et levende ord, som kan forandre meg og som kan gi meg nytt håp og framtid. Jesus, du vet, det har gått i stykker for meg så mye, så jeg ber deg om tilgivelse eller forlåtelse. Jeg ber deg om rening i mitt liv, så jeg kan få oppleve det denne min bror her taler om. Jesus, du vet alt. Jeg overgir meg til deg og ber deg være Herre i livet mitt. Amen. Jeg skal si deg det. Følte du med så godt du kunne, om du så bare ba med egne ord, og henvendte deg til Jesus på den måten, så har du startet på veien. Fantastisk. Men tiden løper ifra oss. Du får slå på i morgen igjen. Eller du ser telefonnummeret mitt som går på skjermen, vet du, eller hjemmesiden min, om du vil skrive til meg, eller sånn, for der ligger også mailadressen inne. Men jeg sier deg, Gud velsigne deg og ta kontakt med andre kristne venner. Vær ikke alene, men gjør som også Guds ord sier. For nå gjorde du det som sto i Johannes 1,12, vet du. Vær den som tok imot han, ga han retten til å bli Guds barn. Men så må du også bekjenne det, vet du. For andre, for du skal være et vitne du nå, om det du har opplevd her og nå. Gud velsigne deg. Ha det godt.